folk ser han jo komme opp og lurer på folk til det. Så jeg har jo jævla god tid å grue meg og se det. Og ser på den og ser på hundeiten min. Ok, nå skal jeg være litt gentleman og ta en for laget her. Men heldigvis da, så var han såpass kortvokst at han bare skulle inn rett og slett. Man traff jo henne ganske brutalt. Så fikk god bruk for dette kammen til 1000 kroner. Så det var forhold til å sveife.